Ja, gott kvöld hit. Gott að sutja som hong er kvöld. Nú er færre holdt vi sér reglelig bøybjóndvæsing som det er løst. Og det er ikke bare okkur som vi færre gjerra. Det er et en hotter vi færre bruka i kvöld, nei, framætter. En hotter, det er ikke det er ikke noe annet enn Guds ord, men en hatter at undervise Guds ord. Og det er nemlig vi en konsept, kan man si, som er utviklet av en som heter Trevor McElwain, eller McElwain. Han skal rakne noe bedre å si etter navnet. Men det er han som stender at han for Firm Foundation. Det er vi har hørt noe, vi har finnet noe bra fra Louis Dømmes, så står det noen underviser uret ned, men det er samkommet. Og underviser på hendene maten. Og det som heter det som er stendet at det er lay a solid foundation for the gospel. Altså, jeg legger en trygge grunn for evangeliet. Og det er nok snakk parst her. Jeg har alltid en 8-4 parst her. Det er. Og det er bygd såleis her opp at man börjar hette øyde fra from creation to Christ, altså fra skapan til Kristus, og man börjar vi æren alt er skapt, æren gjør man skapt, det er god for ansamhandler, og så fer man ut etter, og alt det store, kan man säga, i venten, eller hendingene her, i bøypene ble nevnt der, ut etter, og vi sitter alle som søvende, satt der jokken Guds briller, som Gud er åpenbæret åkken jokken sitt år. Kallt seg, vi fer inn kronologisk ui at det, ja. Jeg vet ikke om anker hva et år, jeg spurte en ærestand, hva er det kronologi av førskolen? Tøyer og et eller annet. Ha? Tøyer festning, eller rensel, eller festning, og klar, luknad, ja. Så det er noe som er få lagta en grund för allt det som vi stannar i, alltså allt det som vi lär oss som dagliga. Och det är en slags en slags mate att lägga grunden här för evangelium efter. Vet du det, han kanske är öliga allt vidant i Gazarein. Människor där vet att öliga negv i mest. Men det vet att lite hvert bøyblian. Det vet jeg akkurat, og så det blanda vi alle møvlen. Vi googlet ikke det, og vi har YouTube, og vi lurer etter talen som vi tog med lurer etter, og vi vet øynene ikke forskjellig. Og vi har noen meninger om bøyblian. Og vi vet ikke hvert bøyblest, og hvert ikke. Og det er noe som det som hendte undervisningen kommer ut på, at Bøyblian selv i grunnene slipper opp av talerskjølen og sier hvor hun er. Og sier det som hun hever å sier. Og det alltid er ekve godt. Vi mennes kanskje ødelende hending som får fram at da vi gjør at det gjørs til krossfester og tar han vær lysen opp. Da har vi leser det lukket for ikke at to lærer sånn er fra Norge etter en vei til Emmaus. Og tar vi rettelig ørskimleier, og tar ta seg i vennom. Midt i det hele så ganger en annen med av synden da. Og tar vi så ikke av det, heter vi Jesus. Han spyr så, hva snakker du om? Tar så det, hallo, altså, hvor du ikke hadde hent i Jerusalem? Så synes det han der. Altså, tann som vi virkelig hadde sett alle da, altså, tann som vi virkelig hadde finnet ikke vevn til, skulle det være endeløs her i Ushjels, han dripper. Og nå i morgen har han eget kvinnen sagt at han ryser noe bedre. Og han satt der nok noen folk, og vi er bare enda mer confused nå enn er. Og kanskje sier lærer sånn, han hørte ikke ordentlig av fætene og tenkte noe. Målvis tar heldig at det var en blantinger av en politisk løyere, Jesus. Kanskje skulle fria Israel ut fra
jattgrepe romberja etla onkelluknande. Kanskje at det var øysnøyen av fætan av at det var en religiøs løyer som nu var kommet, som skulle sette det i frihet, men så da miste alle vennene. Og da spyrer Jesus hva han ver, at han så ønsamhandler. Man kan nesten sammenlukne det vi hvis jeg nå kom her på en og spurte, hva er det hentet så ikke igjen? Jeg er jo sånne kampevåkner utenfor her. Altså, hvis du ikke er hva er det hentet så ikke igjen i dagsfrika? Er du så ønsamhandler? Da sier Jesus nænka, vi som mennene, og han sier med et annet hette vittår, tid løyte hoksande, og trekk hjertet av at trykk var ødlom tog som profetene har skrivet. Og så sier han etter, åtte Kristus ikke løye etter, og så er han ferdig opp til dård sinne. Han skal ha det vært i togmannen. Og, altså, til leser Isaias profet, til å lese skriftene nå i hundrede år så er han, jeg har ikke finst av vi, hva kom hette bergpastikken? Det som hendte i Jerusalem nå. Og han begynte så, og det verset skal lese, vi lukket 24-22, blant annet kjønn på her, halve måned kjønn. Ja, lese dette verset. Her stender Jesus, han begynte nå å forklare som mannen, han begynte nå fra Moses, og fra ødlom profetene, og utleie for tøymon til som i ødlom skriftene, var sagt om han. Han börjar nu från Moses, stämmer det. Jag tycker han börjar vid första Mosebok, 8. Och i upphäll skapte god himmel och gör. Gör var ögon till honom. Myrskur var i djupen honom. Ante god svöjma i vätten honom. God säger vid Jaus. Vid Jaus var. Jag tycker han förklarar dem helt från början till honom. Og han utleier fyrir tøymon det som alle profetene hadde sagt om han, og hva alle skriftene søtte om han. Og det just heiter vi gjerre her i kvall. Vi byrger på han. Det er affær under at ledja grunden om han. Jeg byrger fra Moses. Ta først inn og eta, og Jesus brei brei samvitt om her, og ta henne blod brei, ta blei eier tar det nå opp, og ta skiltet etter av Jesus, og så var han vekk. Og så søtter dette her. Brent ikke hjertet i åkken. Det er en tale vi åkner ved noen. Det er akkurat det. Det er just det som heter i grunden til. Så vi får holdt den der parsten. Vi er i Sverige. Det er flere som får undervisning ned. Og jeg er så sett til å bygge. Bygge der. Og kanskje er det her en slags innløying til disse undervisningene, hvis dere på tømme vi får ha kvalitet. Og vi får begynne med en parste, den første parsten og gjør øyde Bøyplian. Bøyplian, som vi da hever, øya, i følge, og vi får snakke litt om henne. Bøyplian, jeg vet ikke om alle hevende så løs i det, og i det er en ekve lommen hun, eller kanskje omkriggretten er nedt nå bare. Men det er altså den gamle bøyplian. Det er Viktors omsetting, og det er flere omsettinger i fargen. Og det er en rettelig stor bøk. Nå er det en så spørte papen nemlig, så gjør han det igjen. Jeg minns bare ikke akkurat. Hun er også omlaget 13 år, så gjør han det. Og hun er tatt skriva, smaibokstavar, tonnblå. Hun er også stør i vevet, og hun er ikke minne stør i innehalt. Og etter å lese henne, bare lese henne jokken. Til sikst, eller hvis du kjøper på bøyplen av internettet noen enskån, og så tenk du halv fjerst tøymer av lortletteren. Halv fjerst tøymer. Så vi vanligere lesefer. Så det er cirka 40 timer å lese bøkene. Og det er en ordentlig bøk, det må man si. Men ikke umulig å lukke av kommentarer.
Ta så vid för att agera, jag kan säga ändå så att jag hjälper här och hjälper mig själv och okon öllon att skilja Bibeln bättre. Skilja den bättre. Toi hon är personliga boskaper Guds till toin. Hon är personliga boskaper Guds till toin. Det är inte problem att nöjda Bibeln allt löv. Hon är väldigt stor. Vi har att tala här kvart mig kvalt och manna kvalt och sånne kvalt. Paul talar nekvar är god talare. Pappa, John Höj och nekvar är yngre. Tala och tala och tala. Det är värre nu nästan 100 år. Det är hepant. Hon tömst inte. Det blir vi av varandra nytt igen. Hon får nytta sig alla tyna. Och det märker inte att det heter ju en morgon så ständigt jag kan säga. Det märker inte på tammalan. Att hon får nytta sig. Det märker är att hon öppnar rum i åkon som vi inte visste om av det här. Alltså hon ger åkon sjön. Hon ger åkon äger. Antar de äger, det hittar vi. Hon ger åkon vit. Och hon öppnar upp för ting. Hon får nytta sig alla tyna. Och hon omkant hon går med det hittar vi. Och till det när hon vittnar. Så här med att det bygger på utlandet så är den alltid. Hon är alltid spännande och på en måte. Eller provokerande. Eller agängande. Eller irriterande. Hon är omgående i ånden. Hon är alltid vidkommande på en måte. Hon kommer in i åka liv. Och hon säger åker vid åka. Och i så röjningar så får jag att jag några av de grundläggande tingarna. Och grundläggande sannolagarna i så börjar jag lära. Och tar vi skilja dessa grunderna, den första grunderna, så fäller sig grunden här annan upp på plats. Så vi kanske stannar spridande om till sitt möte. Jag tar oss vid Negfa som säger, ja, skilja så låter jag vara sån. Och kanske är vi det här ofta. Hopplösare kan man säga. Att självlaken är hön och uppenbering. Och glömma bötterna. De unga trunnen, de nödja trunnen. Og grøya dem til første grunnene og løya dem lukka som fram. Så skal jeg lese neste vers, og til det her som er langt i Elise. Jeg har nest lest dette verset, Salmer 119, 103. Så jeg har fått her opp. Her stender. Alt år tøyt, altså år godt, samanlagt er sannløyde. Og til evigar tøyer stender öll rattvises lav tøyen fast. Et veldig godt vers og et sigende vers. Vi lever øyne i en slags isa YouTube-mentan, og kanskje øyne i et som godt, men kan være ringt til mannakottsmentan. Etla, bøya god timer nå okkurst, og så börjar man läsa. Och det kan vara våldigt, det kan vara färdligt av sig. För man vet inte vad det kan gå och säga. Som för dem. Men det ständar oss en väldigt vers i mannakoppen. Inte mycket längre. Men Bibeln är inte sannolikt på tammadan. Att man tar ett vers upp och säger. Hicker, det ständar det här. Det är sannolikt. Det är sannolikt. Men det är inte alldeles sannolikt igen. Bibeln är en harmoni. Det är en andadrotter. Hon är inte rött bara i en vers. Hon är sammanlagt sannolikt. Hon ska skiljas allt som hon är. Hon ska harmonera. Och hon harmonerar. God harmonerar. God är livande. Det är en stor uppenbering som han säger här på Salmon 1903. Allt år på ett sammanlagt i sannolikhet. Och till övriga tyger stönder att rättvisen lär tyn fast. Man kunde nästan sagt en banan är som banankäka. Hon är gott, jo, hon är östnö. Hon kan östnö vara en banankäka. Men hon är som banankäka för hon är samman vid ötlån inom ingredienserna och i banankäkna. Tärd av en banankäka. Självt om banan själv östnö är till rätt.
hon är ett slags, eller hon har ett helt annat kallan. Så det är som det som ligger i oss versen. Och då har jag ett ganska onkudus, tycker du kanske har onkudus talar att säga att du läser sammanhänga. Man har funnit över kontext där man får in och hickar efter sammanhängen. Och så tolkar man det sammanlagt. Och så skiljer det i hela sammanhängen. För så långt. För att läsa alla bötsna. Vet du skiljer. Och så skiljer det här bötsna. Läs alla bötsna. Kanske du skiljer. Möjningarna vi läser versen om. Vi får kanna hur god det är. Och jag knäder det. Och hur han ger. Hur god det är och hur han ger. God inser virkeligen och verkligen. Och det här möjnar han allvarliga. Så jag har bötsna att komma. Att känna, eller vi kommer att känna han. Att vi växer i kunskapen om han. Vi växer ofta i kunskapen om andra ting. Men att växer i kunskapen om han. Tog gav han något om Bibeln. Eller så ett år. God är den centrala personen. En annan affär i Bibeln. Och allt som vi läser i Bibeln. Det är vår omkräkna rötersynar i honom. Eller till en bådskap till åkken från gode. Så att vi kunde växa och gänga fram. Och ge ötlom vite. Som färdjagna där så får vi att få ändå då i. Hvor god är. Kvärt han ger. Och kvosse han är. Personliga. God för att vi har åkara hövets fokus. Och jagna sig här. Och då är det som vi just för det. Eller akkurat det börjar på han. Och det är en grund som man huxar om det här. Det är, hvis vi läser Filipperbrevet 2:13. Här ständer. Filipperbrevet 2:13, känt vers, som det ofta skibar till. Det känns bra. Ja. Ja, okej. Är det kynnet kanske, 2:13? Ja, det var det. Ja, det här verset, ja. Här ständer. Ty god är han som viskar uttikken, bäja vilja och att viska efter goda vilja så inom. Ty är det så öll område att vita vad hans vilja är. Och han uppenbärar det. Han uppenbärar sig och jagnar sitt år. Och vi att läsa hans år så för han att viska och att bäja vilja och att viska. Och det är något som Guds hatter att kommunikera med oss. Bibeln är heller inte bara lärare, utan doktriner, eller vad som kallar det, kanske året brukar det, alltså imiska lärare om dop, om frälsorna, om ändatöjna, om imiskt nägavar. Det är inte bara lärare i Bibeln. Bibeln är en söva. En söva. Se och jag med Guds briller som han uppenbarar oss om. Till en söva som god gröj fram. Och djöknen sutt år. Och till han söva. Bibeln är så nekv. Jag vet att vi tar till Bibeln. Hon är bäst holmar. Hon är poesi. Hon är profeti. Hon är söva. Och här är det nekv spännande. Men hon är också en söva. Gröjt från Guds ejon. Eller djöknen Guds ejer. Här som han uppenbarar. Ja. Allt fra byrjan ja. Tøy fer der jokken ganga, der fer jokken sovna, og sutja, og lutlum petta vil eg seia, kva god sier om sin karakter, om Satan, om menneskjan, og all relevant ting som vi all er en parse av, eller liv og jo. Och det är öliga viktigt att man hickar efter det kronologiskt att jag brukar ta år i efter. Att rätta tojar, i rätta tojar ränslen kan man säga. Ta vi färra färra till dem, så står det till Jörsland att färra frågröjning. Och vi mynt dem. Så sätter vi det inte. Ta vi vinkar på baj, jag flåar till dem. Ta sätter vi det inte. Ta vi färra steg, sörst i bausen. Ta sätter vi först. Ta vi se här mynt när du har hemma. Och akkurat här tar vi se farväl, se på baj.
Her er han myndene. Og til det som vi får gjøre her på. Kanskje du kjenner parstere av Bibelen, og jeg tror her inne er Negv, akkurat ikke åkken, som kjenner Negv til Bibelen, langt nå. Og her er også Negv, gav Bibelen der inne. Men vi husker alltid om den minste som er midtlaken. Og her burde vi ødvære alltid. Jeg vet, løye hva en annen, så hver som vi ganger frem. Så du kan kanskje kjenne parser av deg, men du vet ikke ordentlig kanskje hver av togjelinjene til du vet hører hjemme. Det hører jeg ofte. Det er godt og rett det som du sier, og det er alt godt om det, og på nekkomater, men det er ikke å rette togjer perspektiven. Du bør den er bytt opp i togjer, og her er innskert togjer i bygdene. Akkurat som søvann til forringen. Da tankene er før og sted, så ligger det til, og gjør det noen ting, og man gjør det så og så, så gjør det ikke langere. Det er ikke det at det var skøyftet som det gjør det da, men det var en parster av søvann, det var en parster av utviklingen, det var en parster av gongten i søvann, så er det sånn her, for å bibelske søvann fram, og til mengt og kveld hent oppe til søvannene. Og derfor at han leser og lærer om. Neste parser til åkken dømes, han er om første mødesbøk 8. Og han begynner her på, og det er han mest grunnleggende bøkken i alle bøkene. Første mødesbøk. Her, og det er kanskje den mest underskrevet bøkken i det. Her er det første 11 kapitlene kanskje. Vi mennesker lærer han, og alt det der. Så alle oppene er ja, første mødesbøk. Og det er en rettelig grunnleggende bøk for å kunne lære om, høre mer om. Da vi bygger et hus, hva begynner vi så vi? Så begynner vi ved grunnene. Alt, i minst har vi testet på bygd, i minst har vi gjort grunnene. Og sånn at jeg tog det brukt på grunnene, hun må være snøret på en. Hvis grunnen ikke er på en, så var det hendt så blev allt skøyft. Det blev ikke så rævlig skøyft, men det var allt, det var ikke rett. Det var bare bent. Og så er det så veldig viktig at vi legger grunden her rett. Og til liksom, og det er poengene her også nå. Så til området jeg tog for alle personene vi takker personene opp forresten, i kveld. Og som jeg føl, og det har lagt ut av et menupunkt av Høymasynet av Testa, som er et Firm Foundation, her som du kan følge av i, kanskje også sykler eller borster. Så tar du mist øynlet for parster, så kan du alltid dorske et øyne til du kommer etter her på en. Og et annet vis ned, det er vi for å ta iverflatene av hver støyne, kan man si, av hver grunnstøyne. Vi får ikke ut dyptene, det har jeg om av vanlige måten ofte. Jeg vil kjære djupt i mye skjønner. Men vi får takke iverflatene av de større hendene i Bibelen, så vi kan få litt som at iverårene bøylet, og iverårene mynte av holdene i Bibelen. Kanskje som et puslespill, hva legger man først, eller ES jeg legger, ta fløte først da, kantaner, det er nok nevnt. Så man har finnet høyr, så begynner man å skille noen ting, så kan man ha petten i utlendene, så passer alt. Det er til noe som forfløter petten som vi legger her på. Så det er kanskje ikke så. Alt kunne være vi i oss ned. Alt kunne være vi til dette her. Og dette er lagt av lortet etter som sånn. Bibelen er så ufærdelig djup. Og er så ufærdelig sted, som jeg sier. At det er vanligst at færa i alle detaljer og sålet skoes med det. Og Jobb, kapittel 11, vers 6, her sier han, Jobb, spøk 11, vers 6, her sier han, hever du skattet dype i gode, og nått at ytsta marskjens alvalda. Han øyla dypter, han kæver i Bibelen, og grunder i hans år. Helt fantastisk. Vi får også røyne å halte linjen og isen her. Det finnes, nå nevnte jeg sammenheng vi annet,
Du kan godt komme i et vers i Bibelen som har flere evner pakket i en vers. Og et pakker hand av det, og et evner, og et pakker hand av det, og i togjelingen. Det blir vel tidlig å ha slutt vers. Men det som vi får røyne å gjøre, til å røyne å være av togjelingen, just her som vi er i undervisningene. Halt dere til det. Jeg vet hvordan jeg selv er det her man skal lære slutt. Prostingene er kanskje større og høyere oppberinger, som Paulus som vi gjør. Men for å bo i løsning til det, akkurat dette er noe annet. Vi tar andre møter til Øysene, ja. Da er det viktig at vi ikke får diskutere andre evner. Vi får ikke gjøre, det kan gå spørre at nei til det, litt av dette. Det går kjøttet for å diskutere andre evner som har høy med ærestens og i tøyelinjen. Og så misser man noe som fokus er av bygningsen. Det har høy med langt opp i bygningsen, kanskje. Og kanskje, nå nevnte grunden igjen, hvis vi først til åkken er nærkere slapp av grunn, så stander vi vaterpassen, malbanden, og strøyer til blamme kinner, så er nok så bort for å diskutere hva for skruer man skal bruke til takrenner. Det kommer, ja. Det er vi overfor. Nu kommer här upp. Men akkurat nu gör vi grunden av. Det är ganska onöjligt att nämna som jag nämner nu, men det gör inte att nämna det. Vi känner all en sån här bibel som heter det. Hon är dolt upp i gamla testamentet och nya testamentet. Det är två testamenter i bibeln. Gamla testamentet har nya tredje böcker. Och nya testamentet har 20 böcker. I Förenta testamentet. Och så såg jag att hon är uppdalt i kapitlar. Det är nästan som badnodvisningar där, men det gör hon inte för att göra det. Det är kapitlar. Och så såg jag att kapitlarna är uppdalt upp i vers. Och här nere, här är några fotnoter. Som sipar till imensk vers. Och i tog samband som du läser i. Så läser också här. Så kan färre till fotnoterna vill du finna. Så kanske kan finna ett vers som sipa til samme evne. Ærestens og bøyblene. Enska bøybler, som av dem, der har vært reian tekst til dem om det som Jesus sier. Og lyknande ting. Bøyblene er Guds år. Men da vi sier at bøyblene er Guds år, så skiljer vi det på tammadan at det er inn til teksten selv som er Guds år. Ikke kapitlene. Ikke versene, jeg har ikke fått noe der. Det er mannaversk. Det er gjørs det av falskjø, for jeg skal ha lagt der i at finne henne, lese henne. Så hun dølte opp i kapitler, vers, sammen en gang som Victor har gjørs det så snilt at den første bokstaven hettler og synder, det er i hvert fall et av første året hettler og synder, da. Da blir det en nytt sammenheng. En nytt kontekst, kan man si. Det er ikke alle bøybler som jeg har til, men så er det iveskrifter og øyne til kapitlene her. Det er ikke vi Guds år å gjøre. Dette er menn som er uansett, som har sett slukker iveskrifter, som tar halv av høskende, passende. Så dette er noen ting om bøyblene. Det er selv tekster som er Guds år. Selv inn i alt i tekstene er Guds år. Så er det da, Josh Latter, jeg leser på hendermannen. Da går jeg leser et vers nå, og til 17. Timoteus er blevet 3.16. 17. Timoteus er blevet 3.16, til 3.26, og nå til testamentet. Her stendt så høres, «Öll skriften er innblåst av gode, og er nyttelig til lærdom, til sannføring, til rettløying, til oppfostran og i rettvise. Alt skriften er blant så god. Gå så verden til han. Det var så i snarere at god tala i jøkkenen såkallet er profeter. I gamle testamentet. Og angstanstende suttjarer, hva det kallet er, profeter vandret han. Vi kvart hørte da rødt gods, hørte han da. Då har jag hört rätt gott. God tala jag, alltså. Runt. Fånest. Tala jag. Då hörde jag. Och då skriver jag att han är.
Du kvart sa du sjøvner, eller har du drømmer, nei, drømte drømmer, og god tala i jøknes lukt. Du kvart ta seg god bant inn i tåre hjerner, inn i tåre tankebaner, og ta skjøtte ting, og gjørte ting, skrive ting nye som god bedre gjør det. God bedre som profeter, skrive det nye, perfekt som han har lært å ta finns det att veta från sig. Så snart det blev att skriva ner. När du läser Anna Petrus brev, kapitel 8, vers 20 och 21. Anna Petrus brev, kapitel 8, vers 20 och 21. Här ständer, först och främst mot att veta det här, att inte profeter i skrifterna är givet till egna tojning. Tog aldrig er näka profeter kom fram av vilja människa. Nej, drivner av heila i andan, tala av heila av menn gods. Drivner av heila i andan, tala av dår. Det er ufjörd menn som har skrivit på Bibeln. Det er ufjörd menn som har varit, och tar det alldeles kvar som en bakgrund. Alltså, imskar forskjellig för att skriva på Bibeln. Och tar kommit ganska lyssnande från imsk och stövn. Och Bibeln skriver iver 1600 år av fjörde imenska personer och alldeles väl hever hon samma innehåll och pojkar samma hon är samma substans kan man säga innehåll i texten är det samma och där pojkar allt är det samma till samma lyfter som man tar sig om och till samma god att ta sig om. Vi tjekk noen så lenge periode av så lenge falske som vi skriver hver, halvt hver i sin lei til et under i seg selv. Det er Bibelen tar seg om å være innblåst så vi løser her på en at skriften innblåst av god og løser det andre så er det ikke bare som tar vid få en idé eller så for en gav idé som skriver også det er ikke en vanlig inspirasjon. Og i tog sambandet til året nok stått litt. Og jeg gritt skulle nøyta Theo Pne Ostas innblåster. Eller innblåsing her point. Og legg meg til hva det vil engst være God Spirited. Eller Spirited. Altså det er nægge antallet i udøy. Og det er blåst inn vi går sånn til tala eller inspirere av godet. Inspired by God, så är det vad vi är. Det är inte en vanlig inspiration som vi tar som tar vid i tankar om näka. Som tar läser det ens så ganska gott, så är det på tammal, inspired by God, eller inspired. Det är inte så snart vi huxa inspiration. Men det är god uppenbarar sin anda direkt in i en människa, kväll han säger vad han vill. Ofta han skiltar själv vad det är, som god tala i. Og da ser vi undrande i for det som god bedre å skrive. Da så gjør vi Lunds Petrbrann. Det er grunnet av å rannsaka i for hvordan alt måtte være, altså. Så da er det å finne å vite. Så dette var ikke bare sånn vanlig inspirasjon. Bibelen, eller Guds år, det er Guds år, og Guds år er givet, kan man si, eller givet, ja, og gjøknen jødiske falskjøn. Givet jo en jødska falskjøn. Det er som vi kjenner som jødene, og som vi tar i pressen kvendt over døgnet. Det er jo ikke det falskjøn. Jeg vet at det finnes jo Guds år. Bibelen. Isaias 3:14 sier om dette falsk. Tid er vittnemøyne, sier Herren, og tænermøyne som jeg har utvalgt, så tid kunne sanne til å trykke mer og skilje at jeg er god. Undan mer er ungen god våren til, og etter mer skal ungen komme. Så man kan si at Israel er noe som mikrofonen, eller megafonen, samtidig som bøs, en megafon, som god taler i djøknen. Han taler i djøknen sutt folk. Han vittner i djøknen sutt folk. Og da Bibelen tar seg om Israel, så er det ikke om man status er selv om.
sjalt om at han øysne lov dem et land og giv dem et land, men han tar seg om et folk og en tjau. Det er angående med noen problem å giv et land til Ursa eller Jagoda. Problemet med Jagoda vil alltid være å vunne gjørster Ursas manna. Gjørstene. Så tror jeg folk som han tar seg om her, Ursa. Først profetene som taler av vilja god seg ut til falskjøn, og så fikk falskjøn akkurat. Ja, jeg er god åpenbære i sin fyrdøgnom. Vi tar det lortet etter honom. Så han god vil alltid det beste. Da det lortet etter honom, så gikk det godt. Men da det ikke lortet etter honom, så gikk det et eller annet. Øylig et eller annet. Og det opplevde vannlokere av alt sin slæge. Så det valgte ikke lortet etter godet. Bøyblian, og syndra treat om Bøyblian, som sagt, hun skriver av profeten, og til nevnt her bøynt om, da man skriver av en bøk, så sluttes den også opp, hun vil lise nekv, og sluttes, jeg vet ikke hva du skriver på aller fyrst, men kanskje var det Lord Petter, eller, men det aller fyrst som vi vil om, så tar var det skinn, og jeg lever, og det bør rutla sammen. Og 17. tøyne så kom så papyrus. Det som dansk ord papir ene med fra papyrusplantene. Og de brukte, da de skulle avrita bøyblene, da de slitste opp, så skulle de avrita det i hvordan æra, så brukte de alle midler for at dette skulle være rett. Det var alltid i bruk. De talte årene i teksten om. Tar talde bokstavene, tar talde teknene, og så hadde de mye alt høl for år, bokstaver og annet høllet, som også ble skrivet av bøkene, av en dag, som man visste til at det er aldri rett, så er Bibelen rett, eller så er det rett gjørst. Og det er litt øyelig orske i at ærlige Bibelen er rett. Og i Hesens sambandet så nevner han som vi flere av dere kommer vite om, Deia hans rotlnar. Det var en dronker som var her i Ussel, under en tjej i fjörde. Han er mistan seg, eller flere tjejer vekk. Og han løyta han i imenskån hålen her omkring. Og han kastet støyner inn i hålen, nyr i hålen. Så enn derfor så hørte han hans hård, mestlet, klir, og brottna i. Han får så enn av vidt hva det var, og han var fullt av krokken, lårkrokken. Og oi her var rutler, bøkrutler. Og det var et størst fondverd, altså, alvorligt. Det var en ordentlig skatter å finne. Hette på kanna, og det ble mettlet å være rutler fra 104 Kristus. 104 Kristus. Og en eller annen balker, eller sekt, eller hvordan du kaller det. Da man leser om det, så nærmer man årets hekt. Man rammer ikke akkurat det, men det var onker Atronauer som gomt det der, vekk. Og det var så funnet her på en tunnel tjejfjørde. Det eldste avrittet man kjente fra flere av profeten, de sier Isaias, det var fra Arnudjundra etter Kristus. Arnudjundra, altså Arnudjundra tjejfjørde. Det vil si at det var 1100 år gammelt, cirka. Æren heter jeg fundet her. Og nå finner jeg noen ævrigt som er tusen år eldre. Og tar jeg for å kanne disse skriftene her, så lød det merkelig at det var identiske her. Altså det var totalt lykke. Det var ikke tusen år. Det var ævrigt der i hånd. Så jeg tror en helt ekstremer hotter som bor blant over ævrigt av jøkkenen. Og det er kanskje nok så ringt til åkne skilja, og vi er kanskje nok så feilende enn jeg tar det der. Vi er mer så opptidsende av munnen og øre. Men det var nekvar ølter her som ønskene er gang til Bibelen, faktisk. Så løs. Det var det faen som er gang til den. Bibelen var i tempelen, eller synagogen. Og så var det onkel Rykmauer som kanskje åtte en bøk, en bibelsk bøk. Og så leser han den. Men det var øyne faen som åtte. Nekra bøyblir, da bøyblir bøk.
Nutja testamentli bøknar var opprunalega skriva som brøv, og det var sånn sirkulerande brøv som sirkulerar i middelen til tryggandet, samkomnar, som byrjar vörd han. Og evangeliene som vi kjenner det, Matteus og Markus, Lukas og Johannes, de ferast i nekvar tutsi bare verbalt. De blir sagt i middelen hva annan, hva Jesus sier, hva han lærte. Det blir sagt om at og om at. Men det var også noe, og en helt annen fakast, ja. Det var Google var ikke til da, og folk hadde en helt annen, det hadde ikke en annen slag av hjernen, men det var ikke så forstyrret som vi gjør det. Vi vet faktisk ikke hvordan forstyrret vi gjør det. Vi glemmer nesten alt. Vi minnes ikke hva mjølkabene stender i galskapen, ja. Og så forvirrer jeg vidt. Hatt jeg legger meg merke til de som er ut av bygd. Jeg mener ikke merke til dem til de kommer ut av bygd, små bygder. Og et annet fakkastlige. Ja? Jeg stiller det. Det er mer klost alt. Bare her på, bare akkurat luttla kulturen. Hvis vi er fra 2000 år etter tøyene. Folk var ekstrem til det kom til å minnast. Og de brukte øyla orske på å si at det er rett. At iverføre tekster og bådskaper rett. Åre rett. Så det kom så ikke før en synder etterne. Og Bibelen stod til rett. Opprunnet er skrivet av trimomalen, hebraiskon og gamle testamentet, og arameist, og så griks til nødvendig testamentet. Opprunnet er skrivet til trimomalen. Og i dag er det bøkene at det samler i øynere bøk, omsetter til flere mal enn nøkker andre bøk av planetene. Jeg tror det er en ekstremt nekk omsett bøk. Jeg leser en statistikk, det er bare fra Google og Sunter. Her stendt så at det som man helter, det er cirka 6 milliarder bøybler prentet her. Jeg gjør det. 6 milliarder til en par stås. Øyelig nekk omsett bøk og prentet bøk. Bibelen er også en øye neiv, og sånn ekklaringen. Arkeologien er også sent til 17 årene, og Bibelen er ekkelig neiv, og hun har brukt neiv i det, også. Til ønsken andre rit, så neiv er som er bibelsk om handriten, gamle riten. Så det er også neiv brukt i granskene, vi fått fra i øren tøllegånd. Her som man ser, er Bibelen øyne nævus en fragrøyngel om stø, om mentene, og om detaljer, navn og dateringer, og annet tøllegt. God brøytes ikke. Han er alt det han ser med, og han vetjer i sin egen åren. Og hver var det det. Ikke en prikker av årene, skal jeg gjøre rundt der. Da leser han det også i Bibelen. Året Bibelen, kom för att ivliva allt. Allt. Allt som hon säger för att vara. Nekv hever ångin ju som Bibeln säger om. Vi talar om. Ölja nekv. Hever hänt. Men en vantar näka. Men ta fer att gänga ut. Ta fer då. Salmo 119, vers 94. Här ständer. Till eviga tojer, herre, ständer årtut fast i himlen. Bibelen er svær og på atler grunnleggende menneskeslige spørninger. Atler. Det er ikke bare en religiøs bok. Det er tusentals bøker skriver jeg om Bibelen. Tusentals. Nekker tusen. De skriver om henne. Men Bibelen er Guds ord. Og bære til dere. God åpenbærer seg. Det er ikke så skjønnelig at dere om Bibelen. Og sier hva han vil, at vi skulle vite om han. Hebrea bra 4.12, norskast enda noen, det er sin drøyt, ukvalt, men det kan handle om han. Vandre verre som bor i planen 3-4 minutter, at han er at han er verre. Nei, det er sin drøyt, jeg har grått å sin drøyt eka fra ukvalt, om imens ting. Hebrea bra 4.12, her stender. Toi årgods er livande og hever kraft, vi kvasser enn jeg har tvoi etter svar.
Ta feru tjoknen enta kluver sal og anda lir og merg og dømer hoksanur og rægjastans. Vi kunne spyrja okkur nu kvöld. Hvor skulle du granska bøyblina? Hvor brukar du snakka tøy på etter? Vi tar anna gjerra. Vi tar snakka arbeid gjerra og hus og heim. Det er nek som skal gjerast da. Skolen, karrieren, utrotter, wellness, skøyer, fonter. Vi har vært så rævlig når jeg var gjerra. Hvor skulle du bruke sånne tøye på et her? Det er sånne annen som også vil gjerra. Det er så rævlig annen som vil få vi, bøker, blå, sjønvårs, brøyer, filmer, video, Facebook, Twitter, hva det skal være, og 100 andre ting. Men Bibelen unik, altså øyne standende. Vi sier ikke øyne standende om akkurat, det er det verkert, det er det. Men øyne standende til ønsken slik bøk av planeten. Finns det ikke. Ønsken som Guds år. Ønsken som bare syne av henne. Hun selv bruksanvisningen til tilværende. Et eller annet sagt, hun systembeskrivelse. Ja, det beskriver jeg selv om fremdagen. Hun håndbøysen til ditt hjerte, og hva er hjerte? Fra hånden som oppfann hjerte. Han som opphokset hjerte. Nå giver vi noen til å lese og grunntiver. Tog er hun viktigast, og ikke er viktigere enn det. Uppfinnaren faktiskt kommunikerar vid uppfinnelse. Jokken Bibelna. Skaparen talar vid skapningen. Vi ska ändå av en liten sjåva som David Lukama har fortalt i Nulja, som jag har fortalt förr, men ganska onkrig kjortan här. Det var en unge mäver som köpte en bil och Ford-bil. Jag ska inte säga när jag ringt om Ford, men han förkörande ut av en väg och körde länge med. Så mitt i Thailand stekker bilen opp. Og fikk ikke bilen gang der. Han stod en løte til å arbeide på bilen, og fikk han ikke gang. Nå, men så kom en bilmekaniker forbi. Han stekker i noen, og han sier, hva for det er? Nei, jeg vet ikke, bilen stekker jo. Kan du prøve ikke på han? Jo, han fikk sånn å arbeide på bilen. Han stod og prøver å være snålet, men det ser han løte, og så prøver han, jo. Så prøver han å starte. Nei, ikke kyss, må vi si, for bilen. Torsdag og så grunnet vi pratet med her, så kommer en maskiningeniør forbi. Torsdag kan han bare være, og glede vårt høyre, og han spurte hva falt det, og tar forklare, ja, flytter vi noe, la mer dere hit kjøtt hos ned. Han får så en røy på tåren, og prøver at det er forskjellig. Så prøver han jo, det hendte jo ikke. Jeg bare stilt. Så tar jeg oss og drøfte jeg til hva det kunne være, altså. Funnet jeg oss. Nå kommer en gammel bil fra boi. Gammel forbiler. En gammel mann i boi. Han kom rundt nye, en gammel slei, jeg vet ikke, ventet hva han gir, da. Så sier han, nå, hva får jeg der? Så da er det ikke blant av det poiet her, du har ikke forstand på det å lukke av. Det er bilen, du har ikke av bilen om. Ja, om han går slapp hitch på da. Ja, jo, sånn, det gjør han ikke hikker på da, men vi må så ikke pilka vina her på en, så vidt Maria sier på en. Og jeg lette han her, kan. Det er så gammel med han, han fører så inn i maskinen med bilen, og hukte den røy han løte, og så sier han ferdig og prøver å starte han jo. Så sier han her, når så fører han ikke med han inn, og vet alle hva det hendte. Bileren reiker gongt. Boom! Jack som klockan. Och allt hörs det av alla, wow, vad hände här? Och då spurgade han av mannen, vad gör du? Alltså, han hukte på det och så säger han, my name is Henry Ford. Jag har gjort den här bilden. Det var jag som uppfann honom. Jag har tecknat den här bilden från grunden av. Jag känner alltid den här bilden.
Jeg vet akkurat hva man skal gjøre når han stekker. Men hadde du en mynd av Jesus, jeg skal i tid. Vi fer alltid alle ærest hans fest. Vi søtja her og der, spyrja alle mulige folk. Kan du ikke reparere meg? Kan du ikke fikse meg til løy? Det er bråte. Det kører ikke. Vi fer alle stans. Men Gud, han er givet oss alt. Han giver om alt, at vi da tørver at vide. Jeg vet det, at det er sier vi. Jeg har hatt, men. Bibelen gav, ja, men det er sånn ikke annet, ja. Ja, jeg vet det, ikke annet. Bibelen er Guds ord, Guds bådskap, vil du inn. Og Gud er grøying. Gud er veløying. Gud er vid. Han oppfann heter. Han skapte det som standa. Planetene. Han talar alltid till en värdlöga. Vi stannar när kulor som är så ofta när talar om medbånd. Långt och omgång. Det är det inte god. Han vet allt om det. Han vet mer än vad du var själv. Det är själv. Det är väl bara jobben för hans år. Så vill han släppa att gråa och om. Och till idén och i hela tiden vi går så i mittlagen. Så att vi kunde få lot i grøyen gods av atlan hot. Det er ikke tog jeg lærer på uten av, men det er en investering som er verdt. Det er verdt. Det er hun. Jeg har sett at vi fødde jæsser, lorsta, grunn til gods hår. Det er god til å si. Det er øyelig viktig å komme tjøkken på uten av. Alt er øyelig grømmen som nevnte oss høyneste verre. Så viktig det er å komme tjøkken på uten av. Men det er også viktigere. Det var at Bibelen släpper ut jakten och kom. Att Bibelen släpper ut jakten till liv. Och här liv. Så var det här en sikna år för till och här. I Jesu namn. Amen. Ja, så ändå vi bara kvällt. Jag har vitt tacka dig här för lötna. Tack för ditt år för er. Tack för att vi då finns och här. Ditt år och räkna med alla. Vi kunde allt helt ut ett år. Jag hoppade kunna grunda ut ett år. Jag hoppade kunna tacka mig till åkon. Och lätta det fylla åkra liv. Måte, ett år alltid blir det här som vi får först till, herre. Måte, det blir det här som lade främst till åkon alltid, herre. Jag grunda ut ett år. Grunda ut sannläggarna som du bär för åkon. Och siktna så ska en önstäckan er i kväll som byer och sin kväll. Öppna görst åkara. Skilja til betre og veksa i kunnskapen om TFR. Så byr vi oss for hvordan ønsdagen som er inne i kvalt. Ja, du kjenner hvordan ønsdagen er fær. Du sørst alle tarvene her. Du sørst hva vi er støtt, bære salerlige og andalige, likanlige. Vi byr bare for hvordan ønsdagen er at du møter hvordan ønsdagen vi tønner. Tønner nøy og muskene. Og at du bara gröjer och lätjer kan önstaka någon här som vi är. Hjälpare, att han hatt, det blir de omfärger. Vad säkert nu som löten att han har? Och så är det något som inte är i kvällt. Det är så många som lite ämstastans sjuk och som är rakt av sorgare. Vi tar kan önstaka någon av dem. Och så är det som vi har någon vill ta hem här. Värva till ett. Det blir de om i Jesu namn. Amen.